President, vi som sitter i denne salen, vi er så heldige at oppgaven vår er å bidra til at alle som bor i Norge får et så godt liv som mulig. Vi er privilegierte, og vi har fått et stort ansvar. Derfor er jeg veldig glad for at vi nå har fått en regjeringsplattform for et bærekraftig velferdssamfunn som legger til rette for nettopp det. At alle som bor i Norge skal få et så godt liv som mulig, og at vi skal klare å bevare et av verdens beste velferdssamfunn også for de kommende generasjoner. Det som ligger mitt hjerte nærmest, det er utdannings- og forskningspolitikken. Og utdanning og forskningspolitikken er et helt nødvendig premiss for å kunne løse de fleste av de hovedutfordringene som regjeringen har pekt på. En viktig brikke i dette er å sørge for at vi får enda høyere kvalitet i høyere utdanning. Regjeringsplattformen er klar på at kvalitetsmeldingen for høyere utdanning og humaniora-meldingen skal gjennomføres. Når langtidsplanen for forskning og høyere utdanning skal revideres, så vil høyere utdanning få en rettmessig større plass der. Dette er viktige verktøy i arbeidet for å heve kvaliteten på høyere utdanning, som jeg gleder meg til å jobbe videre med. Andre viktige brikker er en videreutvikling av ordningen med Senteret for fremragende undervisning og styrking av nasjonal arena for utdanningskvalitet. President, Norge er et langstrakt land og har store avstander og en variert næringsstruktur. Og det er nødvendig å sikre hele landet et bredt og godt utdanningstilbud. Men Norge er samtidig et lite land, og det betyr at vi også må satse på å utvikle noen fagmiljøer til å bli verdensledende, og satse på forskning og utvikling der vi har noen særlige fortrinn og behov. President, jeg er glad for at regjeringsplattformen slår fast at det skal lønne seg å være en god underviser, og at undervisning skal være meriterende ved ansettelser og opprykk. Jeg er helt enig med Norsk Studentorganisasjon at dersom vi skal klare å få en kultur for kvalitet, hvor ansatte arbeider sammen om undervisning, og hvor undervisning har like høy status som forskning, ja, da må undervisningsarbeid være meriterende. President, å sikre god kvalitet i høyere utdanning krever også at vi gir studentene en god studiefinansiering og et godt velferdstilbud. Regjeringen vil fortsette å trappe opp studiestøtten til 11 måneder og fortsette å sørge for at det bygges ut flere studentboliger. Det siste innebærer at vi også vil gjennomgå kostnadsrammer og tilskuddssatser for å sikre at vi får på plass de boligene som planlegges. Det er også veldig spennende at det vil innføres en prøveordning med kombinerte omsorgs- og studentboliger. Dette har fungert godt i andre land, og jeg håper at vi kan høste de samme erfaringene her. Sist, men ikke minst, et viktig tiltak er styrking og oppfølgingen av studentenes psykiske helse. President, jeg er veldig glad for at Venstre har gått inn i denne utvidede regjering. En regjering som har blitt enda bedre, ikke minst på utdanning- og forskningsområdet. Og jeg håper også at vi kan fortsette det gode samarbeidet med Kristelig Folkeparti om kunnskapspolitikken og kvalitet i høyere utdanning også i denne perioden.